like knaster forbi, ass. Det her er på grensa. Det er bare squeeze igjennom. Da er vi på vei til noen grotter. Og grotter er naturlig lagde hulrom. Jeg tror det skal bli ganske kult å se hvordan vannet har formet de grottene her. Ja. Jeg vet ikke helt hvor inngangen til grotta er, hvor lurer det kan være her. Det er trangt, altså. Det er det, ja. Og det er mye vann. Problemet er at vannet er så immerlig klart, så du klarer ikke å se hvor dypt det er. Nei. Og så, taket blir relativt lavt, så du kan på en måte krabbe på alle fire, men da blir det våt overalt. Se om vi finner noen andre grotter. Nå skal vi se om vi finner noen andre grotter som kanskje er større, og er litt mer tilgjengelige, og mulig å gå inn i uten å bli gjennomvåte. Ja. Den forrige var litt trang og våt. Nei, jeg kan ikke si. Den forrige var... Ja, det var kronglete. Vi hadde ikke kommet så langt uten å bli klissvåten. Så da... Vi får se om vi finner den, da. Da blåste Torbjørn i fløyta si, og det kan bety at det er funnen. Eller lunsj. Ja, eller lunsj. Tipper det er funnen. Jeg grotte. Du må være forsiktig med det der, da, så det ikke raser. Ja, det var veldig mye løsmasse der. Veldig, ja. Torbjørn er da på veien. Kommer et godt stykke ned litt. Han følger med. Da går vi inn i grotta. Jeg håper det ikke er klaster forbi, ass. Det her er på grensa. Det er bare squeeze igjennom. Fy faen. Den der er helt sykt. Vi må krabbe på steiner som ligger i vannet. Den grotta her minner meg om Mariminehole i Bergen. Men greia er at den har leire, slik at det er litt bedre, altså lettere å gå. Og så har den ikke vann. Og det er en stor forskjell. Her er det skarpe steiner, og mye vann. Men det er en syk... Det er skikkelig eventyr, det er så sykt spennende. Jævlig kult, altså. Det er grotte og draining samtidig. Det er så bra. Da går vi ut igjen. Det der var insane, ass. Det her var sjukt. Da kom det oss ut. Sykt fet grotte. Men den var sjukt trang. Og ganske mye vann. Dette her er jo ikke den gruva. Synes det verste var å få knæra vi skulle til. Nei, det var ekstremt. Det var dritkult. Skal vi se litt grann oppover? Skal vi ikke det, for dette er startelser. Å gå, så her mye å gå på. Det er noen fan av de feteste tingene jeg har gjort. Det var skikkelig kult. Nå tror jeg vi har funnet der vannet går inn. Det vannet vi var ved nå går vel inn her.
er våt allerede. Vi vurderte at vi ikke skulle gå inn i passasjen her, fordi da måtte vi bare ha vann til knærne. Men ja, vi dreier til det. Vi tenker bare, nå kjører vi på. Nei, nå er det ikke jeg til kjærlighet. Faen, hva svensk jeg blir. Setting to explore. Setting to explore. The Norwegian cave. Det er helt rått. Helt rått. Jeg bare er søkkvått overalt, og bare elsker det greiene her. Det er jævlig kul. Se utformingen, det er så rått, ass. Nå er vi klare for å gå ombord i helikopteret. Skal du plukke noen kantareller? Har du sett noe? Nei. Nei. Finner ikke kantareller her. Da kommer han. Hva er det du er for meg igjen? Sånn. Mykolog. Det kommer mytolog? Myko. Mykologen, ja. Er du det? Mykolog. Mykolog. Hvor er det vi finner kantareller da? Ja, det må være litt mer barskog. Ikke så mye løv. Man finner litt mer barskog. Men ikke så mye løv. Løv. Løv, løv. Not so much løv. Mykologen. Hør på mykologen. Det er ikke alle team som har en egen mykolog. Det er sant. For å si det sånn. Det var dagens der, ja. Men sånn liker jeg. Nye skudd? Nye skudd. Når du ser det gamle bytta av. Når du kan sette i nye skudd, da. Nei, ikke ødelegg nå. Unnskyld. Dette er veldig bra. Altså, det er sånn jeg liker at det kommer vekst. Ikke runk planten. Ser du liksom, her henger det døde. Funn! Funn! Føl! Føl eller funn?